Ja, se her, ja. Der har vi giraffen, vet du. Nei. Oi, se der. Oi, der har vi en... Der har vi en sjimpanse. Nei. Utrolig fine sånt rett i nærheten av nabolaget, synes jeg. Hello! Ja, hei. Du kjente kanskje igjen den introen. Ja, det er fra introen til spillet Fauna, som jeg lagde en anmeldelse av for alt for lenge siden. Jeg var så ung, Men Fauna, det er et veldig kult spill, så sjekk inn om det hvis du ikke har gjort. Så, spillet her? Ah, ja, det har liksom samme tema. Oppdagelse av dyr, og ja, ikke nødvendigvis å finne ut hvor mye de veier og sånt, men oppdagelse av dyr og landskap og sånt. Så har jeg tenkt at, ja, kan ikke bruke den samme introen, for det er veldig mye med kamera å gjøre. Her, ja, så skal du oppdage et fremmed land, skal reise ned elva og ta bilder av eksotiske dyr og landskap som du aldri har sett maken til før, og bare oppdage så mye som mulig. Og det fungerer ved dominobrikker. Haugevis på haugevis med dominoer. Så her, dette min stabel med dominos. Oi, hurra. Ok, en advarsel. Det kan rase. Og vi skal da lage en ferd herfra, og så... Ja, oppdager oss gjennom forskjellige landskap og tar bilder av dyr og sånt på veien. Og vi ønsker å ta bilder av så mange dyr som mulig, og ikke ta feil foto eller sånt, for det kan fort skje. Så har vi dette her da, et lite timeglass på 10 minutter. Ja, du har 10 minutter på det. Gange 2, yes, for når det tomt første gang, så snur du opp ned, og så har du 10 nye minutter på det. Eller alle har dette sammen. Og det, alle har til sammen 20 minutter da, på å gå gjennom alle disse dominoene. Det er bare min, du har også dine og han har sine. Det er haugevis med dominoer som skal bygges ut så godt som mulig for å danne et landskap, og så til slutt dytter vi og ser om vi klarer det. Reglene til spillet er ganske enkle. Her er mine brikker. På min tur så tar jeg en brikke, ser på den. Ok, ønsker jeg å bruke den brikken? Ikke, da kan jeg legge det i mitt private område sånn, og så venter jeg til min tur igjen. Neste gang er min tur, så kan jeg ta en ny brikke herfra. Eller ta fra toppen her, så det vil kanskje ligge en sånn bunke sånn, med brikker, som jeg ikke har lyst på akkurat nå, for å spare litt senere. Veldig greit å kunne spare, for det er ikke alltid det er optimalt å ha den typen brikken, der og da. Men, jeg har lyst på skog. Min tur, jeg tar denne. Og her kan jeg da legge skog, for da å prøve å lage en bane her, sammenhengende. Du ser det er en glipe, det må jeg fikse på. Så neste gang er min tur, skog der. Og så må jeg ta en ny brikke da. Hei, ny skoget. Ny brikke, ny skog, det er ikke planlagt. Og her fikk jeg da plains, som det heter, vet ikke på norsk nå. En vanlig landskap med gårder. Men jeg har ikke noe sted å legge dere nå. Så vi kan kanskje si, ok, etter ørken her, så ønsker vi å lage plains senere. Så vi gjør sånn. Eller, jeg kan legge den der, det er kanskje bedre. Ny brikke senere, fjell. Hvor er fjell? Her er fjell, tror jeg. Ja, jeg kan spørre en annen spiller. Er det fjell her? Ja, det gjør vi sånn. Så tar vi ørken. Det har vi der. Da har vi landskap igjen. Fjell. Og så videre, og så videre. Så må jeg finne en med foto på. Se her. Hvis jeg får en med foto på, så kan jeg da enten ta en ny sånn brikke, som heter her, som landskapsbrikke, og legge hvor som helst jeg vil på den siden her. Og dette er elven som da viser hvordan banen må gå. Eller, jeg kan ta et dyr og legge oppå, sånn. For å vise at jeg ønsker å ta bilder av det dyr der. Det må da matche skog. Kan ikke ligge oppå selve skogbrikken. Og må ikke falle utenfor når vi tipper over alt sammen. Ja, jeg kan legge den oppå, for eksempel. Og det er spillet. Når alle er ferdige, eller tiden er ute, så dytter vi den brikken her og ser hvor langt vi kommer. Og vi får poeng utenfor hvor bare vi gjorde det. Hvis vi må dytte flere ganger, så må vi offre poeng, disse her. Men vi kommer alltid i mål. Det er bare poeng det går på. Spillet er veldig enkelt, og det er litt mer som en aktivitet enn et spill, føler jeg. Men det er gøy å bygge ut landskap og prøve å få det til å se fint ut, og bare prøve å gjøre det godt, for det er ikke alltid det går så greit, og av og til så har du litt klumpet etter fingre og så velter ting. Så vær litt forsiktig der. Men spillet har en svakhet, og... Ok, jeg var på do en tur, bare et øyeblikk. Ah, ok, tilbake igjen. Skal vi se...
Ja, det var ikke tilfeldig. Det skjedde faktisk en gang vi spilte. Vi hadde spilt i 15 minutter, og så var det en som gikk på do, kom tilbake igjen, dulte bort i bordet, og alt var flatt. Reglene sier at hvis du velter brikker ved et uheld, så skal du da bruke tida på å sette dem opp igjen, uten å gjøre noe annet i ventetida. Du må bare, alle samtidig kan hjelpe å sette dem opp igjen. Men når du kommer så langt i spillet, og alt bare velter sånn, under seg, så bare, alt bare, all luft er forsvant bare for alle sammen. Det var veldig ødeleggende, men vi valgte bare å slutte av der og score, og ja, det gikk ikke så veldig bra. Det er vanskelig å score høyt i det spillet her. Spillet kom med en sånn tabelle som viser at hvor du kan score, og i og med at det faktisk er bare plassert ut brikker, så virker det litt som enkelt å score, men det er ikke det altså, tro meg på det. Det er vanskelig å score høyt i det spillet her, og særlig det er maksimale det. Hvordan går det igjen? Men spillet har den svakheten med at det er brikker som skal balansere. Og selvfølgelig, hvis noen er uheldige, eller det rister litt, eller noe sånt, så vil ting gå galt. Og det er jo ikke spillet i sin feil sånn sett, det er jo bare naturen på hvordan det er. Men spillet i seg selv, det er underholdende. Det er ok. Det er ikke noe sånn løp, og dette må jeg få prøvd, men det er litt sånn behagelig, og sånn zen-aktig. Altså, bare slapp av og prøve å gjøre det fort samtidig. Så det er en sånn blanding der. Men ja, det er absolutt verdt å prøve, altså. Jeg har lyst til å prøve en sånn mega-utgave av et spill her, for det tror jeg virkelig kan se fint ut og gi litt ekstra. Det er absolutt ikke noe å frynse dette her. Det er et artig spill. Jeg synes bare det er litt mer aktivitet enn spill, men som en aktivitet så er det ganske bra. Det liker jeg. Ok. Takk for å se på denne episoden med Brettspillet Takas. Jeg håper å se den i neste episode. Og husk, hvis du har lyst å påvirke de neste anmeldelsene min som kommer, så stikk inn på min Patreon-konto, og så sjekk ut der hvor du kan støtte meg økonomisk, eller komme med kommentarer på videoene mine, på hva du synes jeg bør forbedre på, eller andre ting. Ok, snakkes!